men da å vende seg innover seg selv og oppleve sin egen indre stillhet. Og den stillheten, det den handler om, den handler om hvem du er, og hva som egentlig foregår med deg, og hva som er viktig i livet ditt, valg du skal gjøre, ting du har opplevd, andre saker du ønsker å oppnå. Men det er ofte veldig ukomfortabelt i den stillheten, selv til å begynne med. Det kan ta et halvt minutt, det kan ta 10 minutter, å vende seg til den indre stillheten. Den er veldig, veldig verdifull, og man har det. Denne ene enorme og fantastiske muligheten til å leve et rikt liv. Men det rike livet, det har jeg problemer med å skjønne at du kan leve hvis du ikke lytter til din egen stillhet. Mm.